Yo, hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så er det noe helt nytt her, som jeg aldri har gjort før. Så vi får se hvordan det her går. Men det jeg har gjort, det er at jeg har satt alle de norske landslagsspillerne inn i Brentford sitt lag i Premier League. Så skal vi rett og slett bare se hvordan de klarer å gjøre det, i Premier League. Det er rett og slett greia her. Så som dere ser her, så har vi Haaland, vi har Ødegaard, vi har Elionissi. Vi har rett og slett alle som ble tatt ut i landslagskampene som er nå, siden det er landslagspause. Tenkte jeg, ok, vi prøver noe nytt, så gjør vi det her, ok? Før vi hopper i det, klink gjerne igjen en like, abonner hvis du liker sånn her type karriere. Dette er første gang jeg er på karriere på video, selv om det ikke er ordentlig sånn karriere da, så er det jo karriere, selv om det ikke er karriere. Men ja, klink igjen en like, altså får vi se hvordan det norske landslaget gjør det i Premier League. Så jeg har tatt ut alle som ble tatt ut til landslagssamling nå. Dere ser jo den her, i hvert fall etter vi har spilt mot Nederland. Jeg skal faktisk på den kampen, for jeg filmer det før den kampen. Dette er tirsdag når jeg filmer, men dere ser nå etter kampen. Så ja, som dere ser så er det Haaland, det er Ødegaard, det er Jens Petter, det er Nordmann, det er Berge, det er Elionissi, det er Ryerson, Hanke Olsen, Ayer, ja, Birger Meling, så ser du jo Nyland, Bjørkan, Berg, Aursnes. Aursnes ble jo egentlig tatt ut til landslagssamling fordi Berge fikk covid, men vi må ha Berge, rett og slett. Så Berge er med. Så har vi Gregersen, Sørloth og Joshua King. Så har jeg tatt inn Claesson, fordi jeg fant ikke han siste keeperen som jeg ikke husker navnet på akkurat nå. Men han, jeg tok inn Claesson, for jeg synes han egentlig fortjener plass på det landslaget. Strandberg, Østegård. Østegård er heller ikke tatt ut, og det sjokkerer meg enda. Hvorfor er ikke Leo Østegård tatt ut når han herjer i championship? Godt spørsmål, ass. Jeg synes han skulle vært med, så jeg har tatt med han. Ruben Gabrielsen, Masmø eller derlig, så har jeg tatt med noen norske talenter med høyt potensial på karriere. Rett og slett for å se om det, når det går mange sesonger da, hvordan de ligger an liksom. Det eneste som er litt kjedelig her er hvis jeg får sparken første sesong da. Så ja, vi har Torsby, vi har Arnstad som har høyt potensial. Jeg gikk på en nettside som heter SoFIFA, hvor du kan se potensialet på karriere på spillere. Så tok jeg Norge, og så tok jeg noen av de med høyest potensial. Bortsett fra, det var vel Emil Seide som jeg ikke fikk signert. Og så var Thiago Holm og Sarawi, som jeg garantert sa feil der, som spiller i Vålerenga, som jeg ikke fikk tak i rett og slett, fordi Vålerenga nekta selgere mass. Men vi har Skjelderup, og så har vi Emil Boinen, Hove, Torstvedt, han er tatt ut, Ohi, han er jo ikke tatt ut, men han er jo vel toppskorer i Eliteserien akkurat nå, så jeg mener jo at han hadde fortjent plassen mer enn en Botheim, som er der. Auklen, talent, han er talent. Evjen er også et talent. Jeg mener kanskje at han burde få sjansen etter hvert, men vi har faktisk en del gode offensive spillere, så jeg føler det er i forsvar vi sliter mest. Men ja, det er i hvert fall spillerne jeg har tatt ut til denne simuleringen, ass, rett og slett. Så starter vi en 4-4-1 igjen. Norge spiller jo mest 4-4-2 egentlig, men jeg vil ha Ødegaard bak Haaland, for jeg mener det er sånn vi må spille, ass. Så har vi Elionissi og Jens Petter på kantene, Nordmann, Berge, Hanke Olsen, Ayer, Ryerson og Birgir Meling med Hansen i mål. Så ja, vi får rett og slett se hvordan det går. Jeg har tatt opp de lagene som er i PL nå, så Norwich, Watford og Brentford selvfølgelig er i Premier League. De største overgangene har jeg også ordnet, sånn United har Ronaldo, Chelsea har Lukaku og så videre og så videre. Så jeg har ordnet Premier League overganger. Noen låneavtaler og sånn er kanskje feil, fordi jeg sleit litt med å finne ut av det, men det får gå. Så skal jeg rett og slett bare hoppe fram til første match, og så tar vi en simulering på den matchen, bare for å se hvordan vi starter sesongen. Her, altså. Da er vi rett og slett på første match, og vi møter Brighton i første match her hjemme. Kamp, så det er viktig med en bra start her. Som dere ser så er line-upen helt lik, og vi skal kjøre på med en hurtigsim. Håper vi får noe resultat mot Brighton her, altså, rett og slett. Come on boys. Come on Norge. Taper 2-0. Det her blir jo spennende. De har to skudd, to mål, og det er jo gøy. Se jo på ratinga på noen av spillerne her. Berge hadde en forferdelig match. Nordmann, en forferdelig match. Dette kan bli spennende, altså. Hvis jeg får sparken, da ødelegger det litt av videoen, men jeg får ikke gjort noe med det, altså. Vi får bare satse på at det går bra. Vi er på kamp nummer to, og vi møter Leeds borte. Her har jeg lite troa, for å si det sånn. Vi møter Leeds borte, vi gjør det. Og det er startelveren. Jeg tok inn Evjen for Elionissi, fordi han begynte å sutre i mailsa mine her, altså. Så, ok. Etter en match, så er allerede dårlig stemning i garderoben. Det er jo positivt. Det viktigste her er at Haaland rett og slett klarer å score mål, ass. Det er håpet mitt her. Så vi tar simulering. Kom igjen, Brentford. Norge, kom an. 2-2. Berge skårer det første målet for Norge, og vi får 2-2-resultat. Vi har flere skudd enn motstanderen, og mer ball, men vi klarer jo ikke å vinne kampen. Haaland får også et mål, det er viktig.
Rodrigo på Leeds skårer jo to da. Men ja, vi får et poeng i hvert fall. Det viktigste her at vi må ikke. Vi kan ikke få sparken. Tenk meg det, Evian, ja. Ikke så høy i hatten nå lenger, nei. Men da skal jeg rett og slett, da har vi sett to innledningsmatcher. Vi ligger på 16. plass med to kamper og ett poeng. Det er jo ikke så bra. Det er bedre enn Arsenal sin start på ekte, men ja. Vi simulerer til januar, og så ser vi hvordan vi ligger an da. Da er vi rett og slett i 1. januar. Dere ser på stallen her at det ser som Jens Petter ikke får spille. Jeg synes det er litt rart, men det skulle vært en måte å liksom gjort sånn at assistenten må bruke den line-upen, ass. Men jeg tror ikke det er noen måte å gjøre det. Hvis det er det, så kommenter det under. Jeg er ikke noe guru på karriere, ass. Men vi skal ta en titt på ligatabellen her. Så vi starter på toppen her. Da har vi City på første med 48 poeng. Spurs rett bak 47. Liverpool rett bak der igjen med 46. Wolves på fjerde. Aston Villa på femte. Wolves på fjerde er ganske imponerende, ass. Leicester på sjette. Chelsea på sjuende. United på åttende. Arsenal på niende. Leeds på tiende. Brentford på ellefte. Ok, jeg er fornøyd med det. Brentford på ellefte plass. Med 7 seire, 11 tap, 24 poeng. Tar den. Brighton 12. Newcastle 13. Norwich 14. Burnley 15. West Ham 16. Palace 17. Watford 18. Everton 19. og Southampton på 20. Everton på 19. Det er litt sykt, spør du meg i hvert fall. Men vi ligger bra an, ass. Norge er på jobb. Vi er fortsatt med i FA-cupen. Vi møter Forest Green Rovers i FA-cupen, så vi henger fortsatt med der. Carabao Cup, så røyk vi faktisk i fjerde runde. Tappte 3-0 mot Manchester United, så det er greit det. Kan ikke si at jeg er skikkelig misfornøyd med det. Vi må ta en titt på toppskårerne her, ass. Kane er på toppskårer med 14 mål. Vi får se om vi har noen Brentford-spillere her. Hvem er det som skårer målene våre? Ødegaard faktisk med 6 mål. Hvor er Haaland? Er det jeg som ikke ser den? Eller er faktisk ikke Haaland her? Haaland er faktisk ikke her. Ja, som dere ser her, ass. Ødegaard har 6 mål på 23. Haaland har 5 bare på 24 kamper. Haaland må steppe opp, ass, hvis vi skal ha sjans her. Jeg ser det er fortsatt noen spillere, for jeg fikk ikke fjernet alle spillerne. Men det er teit at de får spille, ass, 59-rate og sånt. Det gir jo ikke mening. Men ja, Haaland må steppe opp game, ass. Da går vi rett og slett, da skal jeg simme til sesongslutt, så får vi håpe at jeg ikke har fått sparken innen da. Nå er vi i slutten av mai, vi har en seriekamp igjen mot West Ham. Jeg skal ta en titt på hvor vi ligger an før den seriematchen, før vi simulerer den siste bare. Så da har vi Spurs på første. Det liker jeg ikke å se. Liverpool på andre, som bare har tapt 1 med 11 uavgjort. City på tredje, Leicester på fjerde, United på femte, Wolves på sjette, Arsenal 7, Chelsea 8, Villa 9, Burnley 10, Brighton 11, Leeds 12, Palace 13, Newcastle 14, West Ham 15, og der er vi, Brentford på 16. Så vi har gått fra 11 til 16. Virker ikke som Haaland klarer å bære det norske landslaget, ass. Norwich på 17, Watford i nede. Erik, Southampton og Everton på sist, ass. Men jeg ser, vi har sikret oss å bli værende i Premier League. Norske landslaget har klart det. Det er skuffende, spør du meg, ass. Toppskårerne her. Her er det ikke noe Brentford-spiller å se. Jo, der er Ødegaard med 8 mål. Hvor er Haaland? Så i alle competitions så har Ødegaard 9, Haaland 8 på 41 kamper. Han har 7 i Premier League. Det er dårlig av Haaland, ass. Men ja, vi har en kamp borte mot West Ham her. Så vi får se hvordan gutta klarer å prestere i den. Jeg ser jo, Haaland er jo 89-rated nå, så han burde jo kunne klare å steppe opp gamen litt. Eller er det bare meg liksom? Vi simulerer den. Come on, Norge, Norge, Norge. Norge taper, ja. 3 skudd, 3 sjanser på begge, men vi klarer ikke å score, ass. Jeg tror rett og slett Haaland er vaksinert mot å score mål, og det er urealistisk. Her må karriere steppe opp game, ass, for det her er urealistisk. Da kommer vi rett og slett på en 16. plass, ass. Vi overlever, og vi får gå rett inn i sesong 2 og se hvordan vi klarer å gjøre det da, ass. Da har vi kommet til seriestart i sesong 2 her, og sånn ser troppen ut. Det virker som det er dårlig stemning på moral her, og jeg har ikke peiling hva jeg skal gjøre for å få den bedre. Som jeg har sagt, jeg er ikke noe guru i karriere, ass. Jeg har ikke spilt mye karriere de siste årene. Jeg aner ikke liksom hvordan man gjør det. Det ser ut som det er minus på mange av gutta, men vi skal starte sesongen. Rett og slett får vi se om vi får sparken denne sesongen. Vi tar en hurtigsimulering. Vi møter Leicester hjemme. Så det er kanskje håp om å få til noe i den matchen her. Jeg håper vi får til noe. Så jeg trykker hurtigsimuler. Kom igjen, Norge! Kom igjen, Norge! Kom igjen, Norge!
ikke. Nei, får rett og slett bank av Leicester, ja. Leicester er jo et bra lag da, det skal sies. Men jeg hadde kanskje forventet litt mer. Hauge skårer et mål, men det hjelper liksom ikke da. Taper serieåpninga hjemme mot Leicester, dessverre. Da får vi hoppe videre, ass. Da har vi bortekamp mot West Ham. Og det her blir en tøff sesong, tror jeg, ass. Fordi det er dårlig stemning i garderoben, liksom. Som dere ser, da, så har jeg tatt inn Østigård, fordi han har rett og slett blitt bedre enn Hanke Olsen. Så Østigård er inne i startelveren. Ellers er det lik line-up. Men det er jo litt sånn som på ekte det her. Vi er jo avhengig av at Haaland og Ødegaard skårer mål. Uten dem så kommer det jo ikke til å skje noe, ikke sant? Det er jo akkurat sånn som landslaget på ekte. Det burde ikke vært sånn, men det er jo sånn det er. Haaland må skåre mål hvis vi skal ha sjans. Men da tar vi hurtigsim. Skal vi ta på back-to-back? Det skal vi ikke. Ok, Jens Petter er oppe i ringa igjen og skårer to. Jens Petter, er det Jens Petter-season vi har her, eller? Skårer to mål. Han har tre ligamål han, på to kamper. Det må sies. Ja, ja. Vi tar den. Jens Petter i sånn fire. Se, der er han. Fjerdeplass toppskorer. Tre mål. Nå må du bare holde den formen resten av sesongen, Jens Petter, ok? Da skal vi gjøre sånn som vi gjorde. Simulere 10 januar, og så får vi ta en update på hvordan vi ligger han da. Da er det 1. januar nok en gang. Og for meg så ser det som Jens Petter Hauge ikke får spille, fordi han har jo full stamina, og det har ikke de andre. Og det er jo teit. Det må jo være en måte å få assistenten min til å bruke det laget der. Som dere ser så har jeg dårlig manager rating, og det lover ikke godt for videre her, ass. Det gjør ikke det. Men Haaland er 90 rated, Ødegaard 86 rated. Det er viktig at gutta stepper opp og putter mål, ok? Så her er ligatabellen. City leder, Villa på andre, Liverpool, Spurs, United, Newcastle, Leeds, Chelsea, Leicester, Arsenal, Brentford. Men jeg skal ikke la meg lure av det her, ass, fordi vi lå på 11. plass i januar i fjor også, og vi endte jo, ja. Brighton, West Ham, Burnley, Wolves, West Brom, Watford, Palace, Fulham og Cardiff. Cardiff som har rykket opp kommer nok mest sannsynlig bare til å fly rett ned igjen. Men ja, vi ligger jo bra an da, for å håpe at andre halvdel gjør det bedre da, enn forrige gang. Vi er fortsatt med i FA-cupen, hvor vi møter Blackpool. Jeg glemte vel kanskje å se det forrige sesong, hvordan det endte. Men ja, jeg røyk i runde 2 i Carabao Cup mot Sunderland. Det er jo ikke positivt, fordi jeg tror Brentford er sånn der cup-lag. Toppskårere i PL, Ings faktisk toppskårer. Hvor er Brentford-spillere? Nå er Haaland? Hvor er Haaland? Jeg har ingen spillere her. Jeg skårer jo ikke mål, jeg tydeligvis. Eller er det jeg som surer nå? Nei, skårer ikke mål. Som dere ser her nå, Haaland har 20 kamper, 7 mål. Aursnes har 5. Hauge har 4. Og han skårte jo 3 av dem på de to første. Oh my days. Kan gutta begynne å score mål, eller? Det er det eneste vi trenger, at Haaland bare skårer sånn 20 pluss. 7 mål, det funker ikke. Det er ikke sånn Haaland holder på, ok? Vi skal stikke til slutten av serien, altså, så får vi ta en update da, hvis jeg ikke har fått sparken i mellomtida. For det, jeg tror jeg henger i en tynn tråd her nå, ass. Da er vi på slutten av sesongen. Vi har en seriekamp igjen, og som dere ser på manager-ratinga mi, så har jeg 45. Så vi ligger ikke akkurat bra an her. Vi gjør ikke det. Jeg har ikke peiling hvordan jeg skal få opp moralen i stallen, og det irriterer meg. Men ja, sånn ser i hvert fall troppen ut akkurat nå. Er jo ikke så bra tropp egentlig. Det er jo bare de to på topp som er gode. Men vi skal ta en titt på hvordan vi endte på ligaen her. City første, Spurs, Liverpool, United, Villa, Leicester, Arsenal, Chelsea, Brighton, Newcastle, Leeds, West Ham, Watford, Burnley, Wolves, Brentford på 16. Hva er det med det spillet her? Det er jo rigged jo. Akkurat samme poeng som tror jeg, som forrige sesong. Her er det ugler i mosen, ass. Men vi sikrer oss i hvert fall overlevelse nok et år da. Norske landslaget tapt 19 kamper. Vi har like mange uavgjort som seire. Fy søren, det er dårlig, ass. Toppskårer. Nå har Haaland kommet seg inn her. 14 mål på Haaland på en 12. plass på toppskåreren her. Ok, hvis Haaland klarer å komme seg oppover i ratings her og putte mål, så kan det jo hende Norge har en sjans i nærmeste fremtid, med mindre jeg får sparken først. Vi har en kamp mot Fulham her. Det har jo egentlig ingenting å si. Og her får jeg mail, ja. Evalueringsmøte er... Ja, det er evalueringsmøte, ass. Ja. Men vi skal simulere den her. Den her er viktig at jeg vinner, ellers så tror jeg får fyken, ass. Vinner den 2-0. Haaland og Elionissi putter. Viktig. Viktig for fremtiden til Espen Effold her. At vi ikke blir sparket. Kan du ta en titt på FA-cupen her, hvor vi endte i FA-cupen. Vi kom faktisk til runde 5 i FA-cupen, hvor vi tappte mot Leicester 1-0. Så det er jo faktisk ikke så ille. Carabao Cup, så kom vi ikke noe særlig langt. Ser det ut som. Der er vi. Tapte mot Sunderland igjen. Det er jo rigga. Karriere på FIFA funker jo ikke. Taper i runde 2 igjen, ass. Er det mulig? Vi hadde håpet på mer engasjement og bedre resultater. Når det er sagt, mener vi du fortjener en ny sjanse.
Jeg får en ny sjanse. Da blir det en sesong til her. Nydelig. Nå må Norge opp I ringa her hvis vi skal ha sjans. Ok? Men vi får en sesong til, ass. Da har vi kommet oss til sesongstart her igjen. Og vi har gått opp litt I manager rating. 60. Så det kanskje håp her. Men vi må få simulert de to første hvertfall. Møte Nottingham Forest som faktisk har fått rykka seg opp her. Det er jo fett. Så ser dere jo laget her. Ser slik ut. Evjen har tatt igjen Elionissi rating, ass. Og yngre. Så da klinker vi rett og slett han inn for Elionissi på høyrekanten der. Ellers er det relativt likt. Så ja, alt avhenger egentlig av Haaland. Om skårer Haaland 20 mål liksom, så tror jeg kanskje vi beholder jobben en sesong til. Nå det rett og slett bare sånn at den videoen her, den varer til jeg mister jobben, ass. Fordi Norge ikke så god, ass. Dessverre. Men laget jo bedre nå enn det har vært de to første sesongene. Så vi får satse på at gutta klarer å stelle I stand nå. Hvis bare Haaland skårer haug med mål, så det good. Vi får jo en lett match til å begynne med, da. Så vi burde jo vinne den her mot Nottingham Forest. Burde vinne den her komfortabelt, faktisk. Det ikke et dårlig lag Norge har. Men det jo sånn på ekte. Jeg kunne ikke vært Norge-manager I hvert fall, da, for det funker jo ikke. Oi, men vi tar urtestimulering. Kom igjen, Norge. Kom igjen, Norge. 0-0 mot Nottingham Forest, 6 skudd, 57% ball, og vi klarer ikke å score mål. Kan Haaland lære seg å score mål snart? Hey! Vi møter Watford borte I kamp nummer 2. Watford har sånn seriøst knust meg hver eneste match, fordi det irriterer oss. Kom igjen, nå må vi knuse Watford der, ok? Kom an Norge, alt for Norge. Hurtigsimulering, kom igjen, alt for Norge nå. 2-0, Ødegaard ryger sånn med mål. Det her det skal snu? Tenk hvis vi bare får topp 6 denne sesongen. Kom an Norge. Jeg har mistet en spiller forresten, Gregersen, for kontrakten gikk ut og han var forbannet, så jeg fikk ikke gjort noe med det, ass, dessverre. Vi tar med oss Liverpool hjemme før vi simulerer til januar, ok? Vi tar med oss denne Liverpool-kampen her før vi simulerer. De har fått inn Kroos, ellers det ingen signeringer, litt sånn som på ekte egentlig. Sorry, jeg trekker den, ok? Jeg mente ikke. Jeg skal ikke si noe om verdens ting, jeg. Men klarer vi å se Liverpool da, hjemme? Kom igjen, få et resultat her nå, boys. Norge, kom an. Tapper 2-0, ja. Salah skorer 2, ja. Ja, hadde så vidt ballen, hadde 0 skudd. Ja, det her lover ikke bra likevel, nei. Blir ikke noe topp 6, det bare glemme, nei. Kanskje en topp 10. Hvis jeg får topp 10, så jeg fornøyd. Da stikker vi rett og slett I januar, altså så snakkes vi når vi I januar. Da vi rett og slett 1. januar. Datoen 1. januar, sånn ser troppen ut. Ser ut som Haaland 92 rangert, og han sikkert han 22 år. Det jo helt latterlig. Men det alt avhenger jo at han skårer mål. Her tabellen, Villa leder. Hvorfor har Villa så sykt lag plutselig på karriere her nå? Leicester på andre, Chelsea, City, United, Liverpool, Spurs, Newcastle, West Ham, Arsenal på 10. Skal vi være på 11. igjen? Nei, Brighton der ja. Wolves på 12. West Brom 13. Brentford 14. Ok, så vi på 14. plass med 23 poeng. Det er jo ikke positivt at det går dårligere nå enn det det har gjort. Leeds på 15. Burnley, Watford, Everton, Nottingham Forest og Southampton. Det jo ikke bra. Vi I runde 3 I FA-cupen. Møter Watford der borte. Taper sikkert den, for å si det sånn. Hva som skjer I Carabao Cup? Jeg taper runde 2 hver eneste sesong. Tapper mot Millwall I Carabao Cupen. Norge mot Millwall. Det fra hvis Norge hadde tatt med Millwall på ekta. Fy søren, det hadde vært kaos. Fy søren, Norge. Nå stepper dere opp siste halvdel her. Ellers så blir det bråk. Da vi faktisk I mai. Vi har en seriekamp igjen som vi skal ta og simulere hvert øyeblikk her. Vi må bare ta en titt på hvordan vi ligger an her. Haaland 93 rangert nå. Nordmann har rødt kort. Fett. Så, førsteplass Villa. Villa kommer til å vinne ligaen mest sannsynlig hvis de ikke ryker på smellen I siste match. Spurs tror jeg vi møter I siste match. Så vi kan ødelegge for dem her. Chelsea 3. Leicester, Liverpool, City, Arsenal, United, West Ham, Brighton, Newcastle. Brentford, 12. plass når sesongen ferdig. Det ikke så gærent. Det ikke så gærent. Se hvor mye uavgjort vi får da. Det helt lattelig. 12. plass, det tror jeg beste til nå. Ok, vi kommer oss oppover her Norge. Rått. Wolves, West Brom, Leeds, Watford, Burnley, Everton, Southampton. Everton rykker ned, ass. Southampton rykker ned, og Nottingham Forest rykker ned. Det sykt. Vi har kommet oss. Jeg glemte å sjekke toppskorer i januar, så det må vi ta en titt på nå. Ings toppskorer med 29 mål. Danny Ings, altså.
ass. Han herjer jo for Aston Villa, det jo helt latterlig. Haaland inne på 15 mål, ass. Det faktisk, han kommer seg. 93 rangert spiss. Forventer egentlig mer, men kan ha noe med spillerne rundt der også. Så Haaland toppskårer med 15 mål. Alle i Premier League ser ut som det har gått i dundas i de køppene. Så har vi Sørloth, som også har fått inn 5. Ohi, som har 7 kamper og 4 mål. Kanskje det Ohi som må ta over den spissplassen der. For han har faktisk skårt 3 mål på 6 kamper i Premier League, ass. Det skal sies. Ødegaard der med 7 målgivende. Han på topp sammen med Jens Petter på assistene. Men jeg forventer faktisk litt mer av Ødegaard og Haaland, ass. Det må jeg jo bare si. Det jo typisk Norge-supporter det, da. Men ja, vi skal ta den kampen mot Spurs her hjemme. Så får vi se hvordan det går. Aursnes kommer inn for nordmannen der. Vet ikke om det det beste, men jeg tok bare og simulerte, så forventer egentlig ingenting fra den kampen her, skal jeg være helt ærlig. Hvis ikke Haaland bare har en sinnssyk match. Taper 2-0. Fett. Da får vi se om vi beholder jobben, altså manager-ratingen min har jo vært rød så lenge jeg kan huske nå. Ja, det skjedde ikke da. Der fikk vi sparken, ass. Norge fikk bare sparken når vi hadde vårt beste resultat i ligaen. Hva det tullet her? Men jeg skal ta og gå inn i en annen klubb, få sparka der, kvalifisere til Champions League. Hva målet? De syke i pæra? Jeg skal ta den jobben, og så skal jeg simulere en sesong, og så skal vi se hvordan Brentford gjorde det uten meg som manager, ok? Da det fjerde sesongen. Jeg skal simulere en hele sesongen, og så tar vi en titt hvordan Brentford gjorde det, eller Norge da, gjorde det uten meg som manager i fjerde sesong, og det blir liksom det siste som skjer. Da vi ferdig med sesong. Jeg skal ta en titt på Brentford sin prestasjon uten meg som manager. Jeg jo i championship med Southampton, kom på en tredjeplass hvis noen var interessert i det liksom. Her har vi Premier League-tabellen. Nå jeg spent på hvor Brentford befinner seg her, ass. Brentford på tiende. Han klarer faktisk bedre enn meg, ass. Men han har sikkert signert noen. Jeg fant ikke ut hvordan jeg kan sjekke toppskår i Premier League, fordi jeg ikke der selv. Det er sikkert teit av meg, men jeg vet faktisk ikke hvordan. Men jeg skal gå gjennom troppen til Brentford for å se om de har gjort noe her. Her har de fått inn en norsk, faktisk, ja. Benjamin Dahl. De har fått inn en norsk. Beide på nordmenn. Det rått. Her har vi lagd en lidenskap i klubben, hvor det nordmenn som gjelder. Haaland der ennå. 94 rangert. Det sykt. Det sykt. 23 år gammel, 94 rangert. Her en ny en. Mykolenko. Han jo mye bedre enn det jeg hadde. Han nok grunnen da i så fall. Her også, en keeper som garantert mye bedre enn det jeg hadde. Garantert. Enda en ny spiller. Herregud som de har handlet. Har de solgt Ødegaard eller? Nei, der han 89 rangert. I søren altså, jeg la jo bare opp til Smash da foran. Så har de hentet Sutalo. Han jo garantert mye bedre stopper enn det jeg hadde å deale med liksom. Det jo helt sykt. 10. plass i ligaen lurer ikke meg liksom. Med nye signeringer. Lurer ikke meg, ass. Jeg finner ikke noen måte å sjekke toppskorer og sånn i Premier League forrige sesong, ass. Altså, den sesongen jeg ikke var manager, det går ikke. Jeg får ikke sjekke det, men 10. plass. Ah, han lurer ikke meg, ass. Men det sånn rett og slett sånn Norge hadde gjort i Premier League. Hvis det noe dere vil, og skulle ønske jeg gjorde annerledes når jeg lager sånn her type video, så det bare å skrive det under. Jeg tar imot all kritikk. For det første gang jeg gjør noe lignende. Men ja, Norge ikke laget for Premier League, virker det som, ass. Får meg sparka liksom etter 3 sesonger. Ja, men det holdt 4 sesonger. Det ble maks 10. plass, og det var uten meg. Men det var med nye signeringer, så det lurer ikke meg. Men ja, tusen takk for at du så på. Jeg aner ikke hvordan type video, hvor lang og bla bla bla, hvor lang videoen og sånn, ass. Jeg håper dere likte det uansett. Med det så har ikke jeg noe mer jeg skulle ha sagt. Tusen takk for at du så på. Så med det så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais!